Dagen for glassblåser begynner med at man må gå og ta ut gårsdagens produksjon fra herdingsovnen. Det glasset som vi lager i dag blir ikke ferdig før i morgen, for det må stå til langsom avkjøling. Og så er det kaldt om morgenen, så tar jeg det ut og graverer og sliper litt på det, og så setter jeg på den herdingsovnen sånn at den blir klar til å begynne dagens produksjon. Det tar en times tid. Finner jeg fram verktøy og blåsepiper og bestemmer hva jeg skal lage, og så starter jeg å blåse en time etterpå. Så blåser jeg i 7-8 timer, 6-7 timer, og så smelter jeg glasset etterpå, som skal være klart til dagen etterpå. Det er sånn en vanlig dag. Første gangen med noe helt nytt, da går det jo gjerne noen timer for å komme helt i gang med det, men når du først har fått taket på det og har funnet formen, så trenger jeg ikke å øve på nytt igjen. Det er litt sånn å sykle. Hvis du først har lært noe, så sitter det. Men selv om jeg kan blåse all verdens ting, for så vidt, og har laget alt mulig bruksting etter hvert, så er det stadig nye produkter å prøve seg på. Akkurat nå i denne uken så holder jeg på med noen gaver til et stort firma som skal kjøpe gaver til de ansatte, og da er det noen helt konkrete produkter som jeg har sendt forslag til de som jeg ikke har laget før. Så akkurat nå er det litt sånn at jeg bruker litt tid på å komme i gang, men i neste uke når jeg fortsetter med de samme produktene, så kommer det nok ikke til å være så mye øving. Men sånn som nå i dag, så måtte jeg lage to skåler før jeg fikk det helt til. Men da tenker jeg på mandag igjen, så mest sannsynlig trenger jeg ingenting for å komme inn i det igjen. Men det er litt sånn noen dager, så selvfølgelig, selv om du kan ting aldri så godt har gjort mange ganger før, så går det ikke bra. Men noen dager så går det helt fint. Men stort sett så er det jo sånn at det som er laget, det kommer veldig fort inn i det. Når jeg begynner å ta glasset på blåsepipen, da løfter jeg det ut av, det ligger helt flytende oppi en sånn stor 70 liters silmanittpotte inni glassmelteovnen. Da er det 1170 grader. Akkurat til det tar det ut, og da er det veldig, veldig varmt. Men i det jeg begynner å jobbe med det, så raser det ned i temperatur, så går det fort ned i kanskje 800-900 grader. Og så holder jeg på å jobbe med glasset mens det er rundt 800-1000 grader. Da må du jobbe fort og konsentrert og kan ikke stoppe opp egentlig underveis. Du må lage ferdig den først du har begynt. Men når glasset er helt kaldt, som jeg kaller kaldt, da er det rundt 550 grader. Da beveger det seg ikke lenger. Da går det ikke an å forme det til eller gjøre noe som helst mer med det. Jeg laget en lysekrone for noen år siden som holdt på med veldig lenge, og det var det kanskje det mest spektakulære. Jeg kunne godt tenke meg å gjort det mer, men jeg har ikke helt klart å prioritere tiden til det. Det har vært så mye annet å gjøre, men jeg synes det er veldig gøy å lage lamper og lysekroner, og det kunne jeg nok tenke meg å prøve å få mer tid til å gjøre. Men det er jo en sånn type prosjekt som egentlig ikke det er mer på gøy, for det er ikke så lett å selge, og så tar det fryktelig lang tid, så det er vanskelig på en måte å få noe igjen for det, bortsett fra å ha det gøy underveis. Og så kan det være mange som liker det, men kanskje ikke tjener noe på det. Så sånn er det.